Velkommen tilbake for å lytte til neste video om vektefaget, emne sikringstiltak. Kapittel 1.4.1. Hvis du føler deg interessert for å høre flere kapitler fra meningsfulle bøker vektefaget, kan du klikke på abonnement-knappen for å abonnere. Eller meningsfulle utdrag ved å klikke på like-knapp. Nå starter vi med vektefaget kapittel 4, sikringstiltak. Kapittel 4.1. Tekniske sikringstiltak. Dagens trusselbilde viser derimot at bedriftene må sikre seg 24 timer i døgnet. I vekteryrker er begrepene observere, analysere, aksjonere er velkjente. Tekniske sikkerhetsinstallasjoner kan også fungere etter denne modellen, men de har noen begrensninger. Alarm- eller branndetektorene observerer og gir melding til sentralapparater, som igjen melder videre til alarmsentral eller brannvesen. Ansatte ved alarmsentralen reagerer deretter i henhold til avtalt reaksjonsmønster, for eksempel rykker de ut til virksomheten. Riktig tiltak kan først iverksettes når alarmmottaket analyserer hva slags alarm som har kommet inn. En kombinasjon av tekniske installasjoner og utrykningstjenester utført av vektere, politiet eller brannvesen gir med andre ord et høyere sikkerhetsnivå. Den menneskelige vurderingsevner er avgjørende når en nødmelding skal analyseres. Terminologi er alarmorgan, alarmpresentasjon, alarmsender, datatilsynet, detektor, detektor med tildekningsvarsel, antimask, FG-skadeteknikk, FG, forbikobler, innpassering, overvåket alarmoverføring, ransom- eller overfallsalarm, sabotasjeovervåking, sentralapparatet, strømforsyning, tekniske alarmer, tilkoblingskontroll, oppbyggingen av et alarmanlegg. Sentralapparatet er selve hjernen i anlegget og plasseres ofte i et avlåst rom. Betjeningsenheten plasseres som regel i nærhet av døra. Sentralapparatet og betjeningsenheten bør alltid være montert i et overvåket område. Med overvåket område mener vi i et rom som er sikkert med en alarmkomponent, for eksempel en detektor. Anlegger har også en omformer. Omformerens oppgave er å samordne det ordinære lysnettets 230 volt opp mot anleggets forskjellige 12 volts komponenter. Alle komponentene og kablene er sabotasjesikret hele døgnet. Det vil si at, selv om anlegget er frakoblet, vil det bli utløst alarm dersom kabelen klippes over eller ved andre forsøk på å sette utstyret ut av funksjon. Alarmen slås av og på med nøkkel, kode eller adgangskort. Sentralapparatet avgir ofte et lydsignal, en summer, for å minne den som er i ferd med å passere, om å slå av alarmanlegget. Alle sentraler har en loggefunksjon, der driftshistorikken lages. Loggen viser en oversikt over til- og frakoblinger, feilmeldinger og dørpasseringer. Det finnes også andre måter å slå av og på alarmanlegget på, for eksempel med hoveddøras sikkerhetslås, fjernstyrt via en app, fra en fjernkontroll, ved hjelp av et digitalt tidsur, med en nattbryter. Sentralapparatet gjemmes ofte bort i en kjeller, et garderobeskap, et bøttekott eller lik nede, og forskjellige betjeningspaneler monteres ved døra. Panelene kan være av typen nøkkelbryter, kortavleser, kodetastatur, fingeravtrykksskanner, øyeskanner, stemmegjenkjenner. De vanlige sikringsprinsippene. Den mest utbredte formen for sikring er en kombinasjon av periferi, skall, rom og objektsikring. Hva som egner seg best, er avhengig av trusselbildet. Periferisikring, skallsikring, romsikring, objektsikring, tekniske alarmer. Tekniske alarmer er en fellesbetegnelse på diverse alarmutstyr,
som vi nå skal se nærmere på. Linjedetektor. Videoanalyse. Mikrobølgedetektor. Årsaker til feilalarmer blant annet. Væske i bevegelse i plastrør. Refleksjon fra metalliske flater. Gjensidig påvirkning mellom to detektorer med samme frekvens. Magnetkontakt. Glassbruddetektor. Ultralyddetektor. Årsaker til feilalarmer blant annet. Ringeklokker. Kompressorer. Kjøleskap. Betydelig trekk. Passiv infrarød bevegelsesdetektor. Årsaker til feilalarmer. Direkte sollys i detektorens øye. Sollys via speil, vannpytter, nybonede gulv, glassbord og liknende. Sterke billys mot detektorens øye. Hunder, katter, fugler, mus og andre dyr. Radiofrekvensstøy, hvis ikke detektoren skjermet mot dette. Varme fra sollys gjennom et vindu kombinert med trekk, som får gardinene til å blafre. Varme fra panelovner, som setter gjenstander i bevegelse. Røykdetektor. Sirener. Nattbryter. Seismisk detektor. Vanndetektor. Heisalarm. Temperaturdetektor. Rens- og eller overfallsalarm. Alarmoverføring. Vekter selskapene installerer derfor nå bare alarmsentraler med en eller begge av disse overføringsveiene. Ethernet. Alarmsentralen snakker med alarmmottaket over internettlinje. GPRS. Alarmsentralen benytter mobilnettet for å sende alarmer. GPS kan per i dag pågå 2G, 3G eller 4G-nettet. Vanlige adgangskontrollsystemer. Et adgangskontrollanlegg kan blant annet styre. Låssystem. Videoovervåkning. Alarmanlegg. Belysning. Sikkerhetsskap. Vinduer og dører. Andre adgangskontrollsystemer. Kameraovervåking, ITV. Et ITV-anlegg består vanligvis av tre hovedkomponenter. Kamera. Videoklinet. Videoserver. Kamera. Det finnes forskjellige kameraer til ulike formål. Farge- eller svart-hvitt kameraer. Innendørs- eller utendørs kameraer. Kameraer med ulik lysstyrke. Kameraer som gir ulik oppløsning. Klient. Videoserver. Kontroll og vedlikehold av kamera. Det viktig å sjekke at kameraene virker, at det står i riktig posisjon, og at de riktig fokusert. Videre lønner det seg å inngå en avtale med leverandøren om regelmessig vedlikehold. Kameraovervåking og personopplysningsloven. Alle bedrifter som vil sette opp kameraovervåking må forholde seg til personopplysningsloven. Ved videoovervåkning på offentlige steder, eller der en begrenser antall personer ferdes jevnlig, skal det sette opp tydelige skilt som forteller at stedet blir overvåket. Opptak som gjort med videoovervåkning kan bare utleves til andre enn den ansvarlige på steder, dersom den som avbilder, samtykker, eller utleveringen følger loven. Alle opptak skal i utgangspunktet slettes senest 7 dager. Etter sannsynlig at opptakene vil bli utlevert til politiet, kan de oppbevares i inntil 30 dager. Opptak fra post og bankvesenet kan oppbevares i inntil 3 måneder. Bedrifter som vil begynne med overvåkning, må dokumentere dette på steder overvåkning skal foregå, med omfang og formål. Bedrifter kan bli straffet med bøter og eller fengsel om dette ikke ivaretatt. Vekterfaget, emne, sikringstiltak. Kapittel 1.4.1, ferdig nå. Du alltid velkommen tilbake for å lytte til neste videokapittel 1.4.2, fysisk sikring. Hvis du føler deg interessert for å høre flere kapitler fra meningsfulle bøker vekterfaget, kan du klikke på abonnement. Knappen for å abonnere.
eller meningsfulle utdrag ved å klikke på like-knapp. Takk for nå, den 16. mars 2023. Ha det bra.